God dag alle sammen, og jeg håper du har en fantastisk fin dag. Mitt navn er Fredrik, og i dag er tilbake med en splitter ny video. Det er 1. mai, det er en ny måned, og det er bare 16 hele dager til det er 17. mai. Og jeg gleder meg ekstremt masse til 17. mai. I dag skal vi ta og reagere til noen syke videoer. Dette er det sykeste jeg har sett. Jeg har plukket ut vanlig to spennende videoer. Vi bare tar og kjører på, hopper inn og ser videoene. Så da tar vi bare og kjører på. Så akkurat nå så er vi i alpinbakken. Eller vi er i alle fall oppi, ja det er vel så oss i alpinbakken. Dere her, han ser ut som han skal ta og hoppe ut og få et eller annet stup. Eller hva er det egentlig i svarte, så han delt på å drive med den gissen her. Det ser ut som han i alle fall pønsker på noe da. Det ser ut som han skal i alle fall hoppe ut av et eller annet plass. Det var veldig, veldig bratt der, tydeligvis. Og der sklir, nå sklir, vet du, han sklir, og der er siden, og fy flate han. Håper jeg virkelig han ikke skader seg på det der. Å, herregud, vet du, det er jo helt forferdelig å se på det her, spesielt når han filmer selv da, og med GoPro. Vet ikke helt på hvordan GoPro er, men det skjer der at det er bratt, ass. No injuries at all. Det er super at han ikke skader seg. Og, nei, vet du, jeg har rødstrakk, sånn særlig, jeg kødde ikke, jeg tør ikke å se på. Å, fy flate. Å fy flate, å fy flate, du vet at her går, nei, å fy flate altså. Tenkte hvis bare et eller annet, tenkte hvis den mister grepet eller et eller annet på den der fallskjermen, at den bare datt rett ned. Å, dæven, hvor vondt måtte ha kommet til gjort. Ok, så da er vi selvfølgelig, det der går ikke bra, det gikk bra. Ok, det gikk faktisk bra også. Jeg har kjørt en god del snøskuter, ikke så alt masse, men i alle fall litt rande når vi har vært til Sverige. Og da vet jeg hvor risket kan være å kjøre over sånn der også, og gjøre som man der gjør nå. Fy flate, og nå snøskred, er det snøskred? Kødde du? Er det snøskred? Han må komme, nei, han klarte ikke det der. Var det et snøskred, eller hva var det egentlig som skjedde der? Jeg så ikke hva som skjedde der, men jeg så bare at det var litt av det snø som løsnet. Og ikke sant, der spørste jeg videoen. Jeg så bare at det var litt snø som løsnet seg, og begynte å til mot den. Kanskje det var en snøskred. Han ble i alle fall redd av vennene sine til 4 minutter, og sendte inn i drop to 79% after 5 minutes. Ok. Så det var i alle fall tydeligvis en et snøskred. Zero sense. Ok, så etter 15 minutter under, hvis du har blitt tatt av snøskred, så har du nesten ingen sjanse å bli redda fra snøskred. Og her er vi tilbake i fallskjermen. Jeg vet ikke, jeg liker ikke fallskjermen også. Det er så mye skade på det. Skjer det sånn? Den hadde krasj. Den krasja! Nei, den krasja! Fy flott, den krasja! Kødde! Klarer ikke dem, eller? Incredible, no injuries. What? De krasjet jo faen meg 10.000 meter over avgjøs, skulle du se. Men, å fy flate, det var sykt, ass. Det var seriøst sykt, de krasjet seriøst da. Ok, det her gleder meg til å se. Det her kjente å bli sikkert utrolig komisk å se på også. Han kjente å datte ned i treet. Jeg mener kanskje skjedde den her før. At den bare plutselig forsvinner inn i treet. Ja, jeg tror kanskje det skjedde den her før. Den her, sorry, det er slemt og flir, altså. Men det er egentlig litt komisk. Faktisk, beklager. Innskyld, altså, nei, det her er slemt, det her er dritslemt. Ikke så flir allerede her, det her er farlig. Men bare se på hvordan, i alle dager, jeg skjønner ikke hvordan klarer det der. Jeg må jo klare å bremse igjen til det, jeg skjønner ikke, altså. Men nå har jeg stått på slalom jo i, hvordan, sikkert 10 og noe sånt. Men fy flate, altså. At det går an. Med høve ned, også. Jeg tror det går an å skje den der før, også, tror jeg. Han ble begravd jo. Det som er greia da, det er at det kan være at det skjedde den her før, fordi at den kommer med et bilde på hvordan den her. The full risk will take them several minutes, et eller annet. Kanskje ikke den her. Men i alle fall, greia da, det er at det er hard snø rundt, men når du skjønner treeren, så er det løs snø, og så går det inn mot treet. Hvorfor? Det vet jeg ikke. Men det var i alle fall et bilde som forklarte det her på en eller annen video som jeg så for en god stund tilbake. Jeg må jo dreie en så å si ut. Her er hele Hansen, ja. Jeg mener at det har skjedd den her før også. Men da klarer jeg meg å dø, da klarer jeg meg det. Helt sykt, vet du. Helt sykt. Det er bra om vi ikke drar alene, da. Fy flate, det er hvor mye skader og sånn det kommer til å skje hvis de hadde dratt alene. Det har ikke vært bra i det hele tatt. No injuries acquired, det er veldig, veldig bra. Og her, ja, selvfølgelig. Nå er vi tilbake på den her. Den her har skjedd før, det vet jeg. Hvem sånn? Ok, altså, hallo i luken. Dere, åh, vet du. Jeg har bare lyst til å facepalme på dette videoklippet her, for det er bare så teit. Hvorfor skal dere gå inn i en tunnel som er like trangt som... Åh, herregud! At det går an, altså. Svenska? Faen, altså. Hva tror dere egentlig som kommer til å skje her nå? Hvorfor begynner dere å springe nå? Hvorfor gjør dere det? Hæ?
Dere går i verdens trange tunnel. Og hva som kjører gjennom i verdens trangeste tunnel? Selvfølgelig så er det tog. Og togene, de er jo ikke liten heller. Er det sånn her sånn, ja, nå skal jeg risse ikke livet om du går inn heller? Fy flate. De kommer seg ut da, det er jeg sikker på. Jeg er sikker på at de kommer til å komme seg ut. Og nå tuter toget også, og det er akkurat røya også. Det er ikke lenge for nå, altså. Det er ikke lenge før. Det er ikke lenge før, eller. Det er ikke lenge før. Å, fy flate. At de virkelig gjør det der, altså. Det er... De har blitt pannkake, de har blitt seriøse, de har blitt splittet. Hvis de har fortsatt, da. Ok, da vet du, her er to stykker som tryner med en fallskjerm. Det kommer seg ikke opp da, paragliding der kanskje, som var veldig høyt opp. Den krasjet også, jævlig komisk, eller morsomt egentlig. Men i alle fall, det var de klippene i første klipp her da, eller første videoen som jeg skal ta og vise dere. Vi tar og hopper over til video nummer to. Jeg gleder meg ekstremt masse på å se på hva det er spennende de har kommet opp, eller de har funnet i gangen her. Det har skjedd at de har fått tilbake noen gamle klipps her fra 2015, det er veldig gammelt. Det er cirka 2 år siden nå. Jeg gleder meg, videoen her kom nesten ut, det kom ut i går, tenker jeg. Så vi er på en vei, det her er som sagt tilbake til 2015. Nå fy flate, jeg har mistet jo i alle dager, han mistet. Han mistet hengeren sin. Kødder det. Han mistet hengeren sin, at det går an. Near Death nummer 15. Ny intro. Så spennende. Så nice. You can do it. Come on, man. You can do it. Han skal ikke hoppe ned der. Hva skal han da? Hoppe ned der, eller hva han egentlig skal? Er det så langt under da? Ok, det var... Nei. Å, fy flate. Kødder. What? Det var seriøst nærme, altså. Fy flate. Her er fra 2017 nå. Dette er nylig, det her faktisk. Wow. Hva som skjedde der? Har kisen sovnet med rattet, eller? Fy flate. Og det er en trailer. Kødde, de krasjer. Jeg kan ikke krasje. Hvem er det som stopper opp der? Hvem er det som seriøst stopper opp der? Han hopper den traileren her nå. Just makes it. Ja, han skjer jo toget skjer. Og så kommer han. Og så går han. Og så der. Bang! Rett inn i toget. Men hva greier med at han filmer med en potte? Da har du ikke rett i videokamera eller en telefon i alle fall. Du kan filme med. Det er jo så dårlig kvalitet på denne tingene, deres. Herregud. Vi prater det. Lastebilen der blir jo totalt knust, da. Men hvordan gikk det egentlig med førerne som kjør toget? Hvordan gikk det med han? Skummelt, altså, folkens. Skummelt. Og nå vet du, nå er vi i bykjøring også. Dette er jo sikkert i England eller USA eller hvor enn det kan være. Jeg har ingen anelse. Men jeg er spent på hva som skjer nå, da. Det kjente du sikkert med en clash eller et eller annet. Watch here, ok? Er det en kid, da? Nei, ikke kjør! Det virker på rødt, da, Rande. Vi vet hva de virker på rødt, da. Det er jo rødt, der, da. Jo, det er rødt. De virker på rød, mann. Sykt at den særlig klart akkurat stoppet her. Most of the original audio is unusable, sorry. Ok. Han skal opp i alle fall her. Var sikker. Han skal ned, skal han, ja. Ok, det blir litt farligere. Han vil sikkert ta den ned i vannet eller noe sånt. Han skal ned. Det blir jo mye mer tyngre også når han får så mye vann på seg. Blir det. It's a zipline guide from Hawaii. Has a lot of cool rappelling experience and exploring videos on the channel. Ok. Men hva er det egentlig som skjer nå? Jeg er mest sint på. Hva er det som er selve en nær døden opplevelse? Mark said we were out of rappelling north. Hello, on the coastline there is a remote river with large drops we can call first sense, meaning this was the first time anyone had rappelled them. Ok. Liten tekst her også, som forklarer dem hva som skjer. De går jo ned i et fossevall også. Det er jo helt siden de virkelig gjør det. Hoppe ned, eller? Det er bare 39 meter fra der. Men hva er det som er nær dødens opplevelsen her da? Han datt, ja. Rett i vannet. Nei, det var vannet. Det var ikke vannet. Det var på siden av han. Au. Datten 9 meter. Fy flate. Datten, au. Nei, du, det der kan du spare deg for, altså. High pressure from the waterfall lost a grip on a rope and critical mistake which was in a fault rocks at the bottom. Ja, du kan spare meg for å vise den knallen. Skal vise. Ikke at jeg ikke herler det, men det var liksom det her som skjer på det. Via helikopter, ja. Ok. Så jeg må ta med meg helikopter.
Såpass, ja. Det såpass. Der ser du ikke hva naturlære byr på. Ja, alle sammen gjør feil. Selv om de er veldig profesjonelle, så er det lov til å gjøre feil også, selv om du er hyperprofesjonell. Så absolutt. This Las Vegas cab driver was called by a stranger who asked him questions and offered him water. Ok, hvorfor kjører han som et... Han kjører jo som et lik, jo. Han er jo hvit som bare det. Wow! Kødde! Begynner seg å skyte etter han! The first man was used as a distraction to distract the driver from his accomplice who came through the driver's door and began... Wow! Fy flotte! Jeg begynte litt dit å skyte etter han nå! En floor taxi, the man begins to shoot... Jeg skal ta... Kapsjøføren da! Fy flate, det er jo skremmende å bo i utlandet, i Las Vegas. Spesielt når du kjører et taxi. Ja, det er en ting jeg skal aldri bli. Det er taxisjåfør. Besides to call the police. Ok, ja. Men han sier at I've been shot, altså jeg har blitt skuttet. Men jeg mener det ble skutt på, eller hva er det? Altså, kamera her, det er jo også et potetkamera. Det er jo filmet så ekstremt dårlig at det er jo helt sykt. Skal de ta folkene som er for å ha brukbart kamera da, herregud. Der er nesten kvart, der er kvart over tre på det, altså det her er sent. Ok, så det var det som var klippet. Fy flate, det var veldig, veldig lang klipp da, var det også. Men det var superspennende, det må jeg virkelig si. Ekstremt sykt at de i alle fall krasjet igjen i klippet. Helt sykt, jeg trodde de skulle ta og styrte. I alle fall, var helt sykt nok en gang. Er det her en sykeste klippene du noen gang har sett, eller? Ta gjerne og legge en kommentar i kommentarfeltet på det. Så ellers, så må jeg si tusen takk for at du så på videoen. Ta gjerne og klikke igjen en tommel opp, ta gjerne og kommentere, ta gjerne og ned, og så får du ta og følge meg på Snapchat. Ta gjerne og følge meg på Instagram, og ta gjerne og like fit på sammen. Linka finner du i beskrivelsen under, som gjør det litt enklere for deg. Så skal vi overmere om med en ny video, ok? Ha det bra!